Nå førebuingene straks ferdige her i Vikersund. Prøvehopperne har hoppet, underholdningen vært øvd inn. Alt på plass for en skikkelig folkefest. Vi får Norges nasjonalsang med Nina Jeanette Dahl-Evensen. Hvordan går det med forberedelsene? Nei, jeg tror vi i god rute. Vi har testet all lyd. Den lyden fantastisk fin her i Vikersundbakken i år. Vi har testet det lyset vi har. Vi har fått testet åpningsseremoni, premieseremonier og alt. Og sånn som det ser ut nå. Lys i fingra, men det ser bra ut. Vinner fra Norway, fra Norge, Lars Grønholm! Hva forventer du av morgendagen? Jeg forventer mange mennesker, og at alle de menneskene som her, har det veldig gøy, uansett om det blir verdensrekord eller ikke verdensrekord eller ingenting. Vi driver med arena-produksjon, og da håper vi at alle må gjøre en god opplevelse klar til bakken. Har danset og synget litt, og hoppet, det viktig, hopping viktig, og for å holde varmen. Nei, så vi håper at alle går hjem med et smil og munn, det det jeg forventer og håper på i hvert fall. Har du trua på verdensrekord? Og hoppet de 240 meter i prøvehopperne, så jeg tror bakken klarer det. Nå ikke jeg hoppekspert, men jeg håper, men jeg blir ikke skuffet om det ikke blir det. Bare vi får lange, gode hopp, så publikum jubler med, så skal vi være fornøyde. Du kan ikke forvente verdensrekord hver gang det hoppes.